Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg at jeg skulle gjøre en challenge. I form av at jeg har valgt 10 plagg og sko og vesker, så 10 ting totalt, som jeg skal style til 10 antrekk. Jeg har nå plukket liksom ulike favorittting, og ting som jeg tenker at kan gå sammen, og så skal jeg prøve så godt jeg kan å style det til 10 antrekk etter at jeg filmet denne starten av videoen. Jeg veldig spent på om jeg får det til. Jeg skal telle underveis, sånn at det blir 10. Den videoen her forresten inspirert av en som heter Josie, eller Fashion Mumbler, som en britisk YouTuber som jeg kan linke under, som jeg synes veldig, veldig flink. Så ja, all credit til henne for den videoen. Men ja, jeg tenkte det kunne være gøy å gjøre en sånn her video. Her har jeg da, jeg kan jo si hva jeg har her før jeg begynner. Jeg har valgt en veske, og det er Chloé-veska mi, fordi jeg føler at den går til alt her. Det viser også hvordan du kan kjøpe en designveske og få den til å passe til mange antrekk. Jeg har valgt et par jeans, et par hvite fra Lindex. En beige kåpe eller brun kåpe fra Kapal. Et silkeskjørt fra Days Like This. En høyhalset genser. En høyhalset genser fra Lindex i hvit. En rosa strikk. En leopard genser, topp. En lyseblå blazer fra H&M. Og to par sko, som absolutt ikke er veldig basic, men som jeg føler fungerer til det meste her. Et par sneakers, og et par sneaks. Sneak print. Her kan du selvfølgelig også ha hvit sneakers eller svarte. Du kan ha svarte boots, altså det var bare for å egentlig mixe det opp litt mer enn veldig basic. Hvis dere liker denne videoen, gi den gjerne tommel opp, sånn at jeg vet at jeg kan gjøre det her flere ganger kanskje, eller på andre måter. Håper dere blir litt inspirert hvordan dere kan bruke garderoben deres på flere ulike måter. Så skal vi se om jeg klarer å lage 10 antrekk. Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who's on me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Det var forhåpentligvis 10 antrekk. Om jeg ikke klarte 10, så har jeg filmet den her på forhånd, så vi får se. Men jeg håper dere likte videoen. Gi den som sagt en tommel opp om du gjør det. Og husk å abonner på 3 videoer i uken. Tusen takk for at du så på. Håper jeg ser deg i neste video. Ha.